Yo, ikke rart skeezy er hot nå. Jeg har oppnådd shit, mens dere drittunger har sittet og fått pop. Så derfor fortjener jeg dette her. Pro 2 år, nå lever jeg dette her. 3 år til, så kontrollerer jeg dette her. Jeg leker ingen leker, jeg spiller spillet. Hva dere midgets gjør nå, spiller ingen trille. Vet du også ville, men du fikk ikke til. Kan fortsatt bli ok, men du blir ikke noen Nils. Det er ikke mange for rundt, du er rimsmed. Det er håndverk, mine sanger er kunst. Det er åndsverk, forskjellen kan alle se. Siste 10%-ene kommer fra genialitet. Der er lyden av attitude basert på innsikt. Midt mellom iskaldt beregnen og sinnssykt. Finns ikke makan. Jeg har vært på vei siden buksa var bakfram. Folk har visst fra jeg tok opp hos Hakan. Fra taper til tapdog, jeg har gjort det som Zlatan. Du kan fort bli en Kjartan. Easy come, easy go. Skeezy spiller korta som en smart mann. Fra MC til bakmann. Jeg tenker som en guru, spytter som en drapsmann. Det er ikke mange forut. Det er bare en konge av undergrunn. Mange er store, en er den største. Kong Skis i den første. Det er ikke mange forut. Det er bare en konge av undergrunn. Mange er store, en er den største. Kong Skis i den første. Du vet da, Marie hadde lett gitt Nilsen. Det er ikke bare ill, kjekk i tillegg. Så det er ikke rart jeg har blitt litt mislikt. Mer populær enn deg i ditt distrikt. Med og bitches blir misunnelig på grunn av rap. Se på meg og tenk på hva de kunne ha vært. Det er helt cool at du mener du er like bra. Så lenge jeg lever av det du gjør på fritida. Så bare drit og dra, eller bli dritig på. Eller kjøp, skrive kurs og lær hvordan du blir så rå. Du catcher skeezy på de merkeligste steder. Fra Kirkenes til Kristiansand, vet dem jeg leverer. Jeg er hevet over trender. På god vei fra høyt respektert til levende legende. Alle krever og forventer. Jeg innfrir hver gang. Hvert show, hver sang. Og det, det er ikke mange forunt. Det er bare en konge av undergrunn. Mange er store, en er den største. Kong Skis i den første.